Har du checkat ut nyheterna till Super Swole? Nu har de i tillägg till de humoristiska och säljironiska tryckerna också kommit med skickligt tuffa och kula motiv som du då kan få på allt från t-skjorta eller tanktoppen in till kaffekoppen. Jag ska ta och gå in och visa lite vad de har. Här har nettsida till Super Swole, superswole.no. Och här kan du bruka koden GYMBROS20 så får du 20% rabatt på hela sortimentet. Ska jag ta och gå in och kika lite på t-skjortor här. Som du ser, ett väldigt stort och brett utvalg. Alla finner nog de liker. Här har de lite sån säljironiska, lite artiga tryckerna. Och det kommer i forskjellige farger. Också forskjellige störrelser, allt från extra smål upp till double XL. Om vi kikar vidare så ser vi här de nyare tryckerna då som är lite tuffare med lite sån döningsoder, djävulsfigurer. Lite sån ondskap över det, det är sånt som jag liker. Så jag ser att jag må uppdatera kollektionen min lite. Iron Made Me, den må jag seriöst ha. Gammal Iron Maiden-fan som jag är. Kommer då som sagt i massa forskjellige farger. Vidare har de gensere. Tanktopper. Och här får du då samma tryckerna. Shortser kommer snart. Går att förhandsbeställa nå. De har också kopper. Och det är då med samma typ av tryck. Kan man få sin personliga kaffekopp som passar gott in på dig. Har också plakater, poster, flaskor. Och de kan också bistå med att profilera för exempel träningsrummet ditt eller gymmet ditt. Så ta en tur inom superswole.no och så brukar du koden GYMBROS20 så får du 20% rabatt på hela sortimentet. Heidi. Yes. Back in business. Ja, føles helt rart, surrealistisk och jag aner inte hur det ser ut. Totalt mindfuck. Men är inte det som vi alltid snackar om att det är ett väldigt gott tecken? Absolut. Så jag må bara, jag måste stol på dem här runt mig. End of story. Så blir det lite bättre går och får ett lag med tan. Då känner man sig som oftast lite bättre. Ja. Utifrån vad jag sett på bilder i vart fall och utifrån vad jag så nå så ser det jävligt bra ut då. Tack. Det beror lika med, det beror lika med. Men du, vi har ju snackat mycket på meldinger och sånt och du ser ju sån inemellan själv också att du är ju bättre än du någon gång har varit. Absolut. Men det är liksom lite en så bara nu i peak week så flata plötsligt ut. Måtte vi börja göra andra ting som vi inte hade planlagt. Så måtte hive en karb på någon dag och vi inte skulle. Och så det är ju liksom det att jag vill vara fyllt och vara i form. Sant? Och vi vet ju att det är inte alltid så lätt. Så det är liksom jag vet ju hur jag såg ut förra lördag för exempel och är dritförnöjd. Men det är liksom där, okej, okay, så ska man törka ut och så plötsligt blir man flat och så måste man fylla och så, ja. Så det är bara mina egna såna mindfuck, för jag vet så mycket vad som kan ske liksom. Eller de detaljerna då, som jag själv vill naila, det är ju det jag snackar om. Ja. Men så når du upp i den berömte Peak Week, har du egentligen gjort någon stora förändringar? Alltså vi var egentligen fast bestämda på att bara köra flatt in för att så bra ut på lördag. Och så bara självklart roa lite ner på salt och lite sån småting, men plötsligt så var jag jävligt flat och jag var helt död. Sant, för då började dagen att gå från den dagen kora så bra ut och då började jag gå nedover som oftast. Så det vi måste göra var bara att jag spiste mer karb igår och dagen för och det skulle jag egentligen inte göra. Men jag såg bättre ut av det idag då. Och nu har man ju se för att när man törker ut och sånt så börjar också ting att ta förändra ting sig på nytt. Så man liksom se ikväll hur det ser ut och imorgon tidig och inte minst visst hur mycket mer karb ska vi putta in nu för visst man inte gör något nu så kan det vara för sent imorgon. Så vi som vet gamer vi vet ju att det är ganska många faktorer som ja. Så men ja, planen var egentligen att göra så mycket, men så blev det lite, men det fortsatte inte mycket. Det vart lite karbing två dagar liksom. Det har rätt och sett justerat utifrån och som formen har varit. Det har liksom inte haft ett upplägg att detta ska vi göra under peak week utan det har tagit dag för dag rätt och slett. Ja, vi har sett och då såg vi ju liksom på onsdag såg vi att okej, okay, shit, nu börjar du skickligt och flata ut. Det var jävligt god form, men det var flat.
Så vi har egentlig bare sett hver dag hva som har skjedd, og så tatt det derfra. Sånn som jeg mener man burde gjøre på en peak week. Så, ja. Så selv om jeg følte at vi hadde nailet det vi skulle gjøre allerede forrige lørdag, men så går dagene og mer skjer, og ja. Så nå roer jeg jo ned væske og sånn også da, så jeg drikker jo ikke mye, jeg bare nipper litt vann på dagen. Så må vi se hvordan det blir, hvordan våkner jeg opp i morgen liksom. Tørr, men ting kan jo, ja, du vet, ting kan skje. Som vi snakket litt om før vi startet, jeg husker jo tilbake i 2007, så Raymond, som vi begge kjenner veldig godt, han skulle jo selv stille, jeg skulle stille, og så snakket han om en venninne han hadde oppe i Nord, som skulle debutere i bodyfitness, som hadde helt syke bein. Jeg husker det så godt når du debuterte, Heidi. Ja, jeg tror det som kanskje skilte meg ut og skiller meg ut, er jo at jeg kan få cuts og sånn i beina da. Allerede første defen så kjørte vi jo steinhardt, så jeg fikk vekk alt valpefettet liksom første gang, og det har lønnet seg fordi jeg får fort jeg får cuts i beina liksom, så men det også gjør liksom mindfuck, fordi jeg vet at jeg kan ha skikkelig kule bein, så hvis jeg får litt vann, sant, legger seg litt vann oppå der, så blir jeg stresset, for faen, jeg kan jo ha skikkelig rom. Så det er jo bare sånn her. Altså, nå har jeg bare innfunnet meg i at nå må jeg bare skru helt av. Nå må jeg bare slappe av og legge meg tidlig og liksom kose meg. For hvis ikke, så blir det jo helt sånn, jeg må støtte kontakt, liksom, fordi man tenker så mye. Så, ja. Hvordan denne preppen, om du prøver å huske tilbake hos en andre prepper har vært, føler du at det har gått lettere denne gangen? Ja, mye lettere. Altså, det er en grunn til at jeg kan konkurrere nå med den sykdommen jeg har. Det er fordi det har vært den letteste preppen jeg har gjort i hele mitt liv. Jeg har kun brukt 3 måneder, spist mye mer mat, gjort mye mindre cardio. Jeg spiser jo, som vi snakket om før, sykt mye grønnsaker, så jeg får tilfredsstilt den der sultfølelsen hver eneste dag. Altså, jeg har gjort jobben off-season. Altså, metabolismen og alt. Jeg har spist og prøvd. Jeg har liksom gjort alt jeg skal off-season, og det har lønnet seg nå, for det er kun de 2 siste ukene nå som har vært tung. Hele preppen har vært walking the park, liksom. Så, ja, det er liksom, ja, jeg kunne aldri ha gjort det. Jeg var ikke for at den har vært så lett som den har, faktisk. Og misforstå meg rett, lett. Altså, men for oss. Altså, mutteren hadde gjort at ikke klart det, liksom. Men ja, det den beste preppen jeg har hatt i hele mitt liv, faktisk. Har du vært samme tanke på sykdommen din, ikke sant? Har du vært nødt til å ta mye hensyn, sånn justere ned det med å peise på, som du ofte gjør? Ja, altså, jeg lytter mye mer på kroppen. Har, liksom, hvis jeg må hvile en dag, så har jeg bare hvilt. Da har jeg tatt totalt fri, og jeg har ikke gjort cardio, og skrudde ned cardioen litt en periode, når jeg kjente at, nei, nå, det her går ikke. Og men jeg må bare spørre da, de dager da som du måtte ta det rolig og holde igjen på cardio og sånne ting, gjorde det noe med hodet at du følte at du ikke fikk liksom gjort det du skulle egentlig? Eller klarte du å slappe av sånn i forhold til det? Faktisk så har det gått veldig fint. Fordi jeg føler at jeg har jo bare gått ned 7 kilo. Så utgangspunktet mitt har jo vært veldig bra. Så det har ikke vært liksom 20 kilo som skulle av. Da stresser man jo. Så jeg har faktisk vært veldig rolig og tatt de hviledagene liksom veldig seriøst. Like seriøst som de dagene man gjør mer. Så det har faktisk gått veldig bra. Det verste med denne defen, det har vært denne peak weeken, altså. Herregud, altså. Altså, fy faen. For når man konkurrerer, så vet man jo sånn cirka hvordan man ser ut. Om man har gjort noe kanskje forrige sesong, eller et år siden, eller. Men det her er også med å gjøre alt helt på nytt. Selv om kroppen min er fascinerende lik som den alltid har vært, så har det vært helt sånn mindfuck, fordi det føles ut som å gjøre det på nytt. Aldri gjort det før, og så. Men det er bedre å gjøre ting da uten kunnskapen, på en måte. Skjønner du? Når du har mye kunnskap, så vet du, ok, shit, det der kan skje, sånn kan jeg, det kan. Overanalysere mye mer. Exakt. Så, nei, det er peak weeken som har vært verst, så Mette og Erik, de må bare liksom roe meg ned at det går bra, og så. Ja, nå er vi nå her, så nå blir det jo sånn det blir uansett. Men, ja, nå begynner jeg å glede meg i hvert fall. Förväntningar, är du nervös? Kanske lite, men jag kanske mest nu idag speciellt bara gått in i en liten sån bubbla med att nu må jag kosa mig liksom.
nu må jeg huske på at hvorfor jeg gjør det, og jeg synes det sykt artig, og det dritkult, og bare klart det, og liksom finne mer den der gleden I det, ikke bare det der alvorlige, liksom, den der greia. Så, ja, litt nervøs, men samtidig, kanskje litt sånn gruglede, ja, ja. Vi har snakket litt om det på podcasten, det med för vi sitter ju ofta och snackar om hur viktigt det är med poseringar och att du ska komma I form och etc etc, ikke sant? Har du själv följt någon press på det nå att här sitter du på en måte I podcasten och snackar om hur viktigt det är? Har du alltså generellt bara som dommer och liksom alltså sån alla andra förväntar ju alla är ju sån här, "Jag glad med att se dig. Jag kommer att beställa plats bara för att se dig." Och jag bara Det är självklart dritkoslig, men fy fan, jag hade ett press där aldrig hade sån här press förr nästan. Men samtidigt är ju det och det är den mentala biten. Ja ja, då måste jag tackla det på något sätt. Att det press är obehagligt, men man måste bara stå I det. Och så länge jag har gjort allt jag kan så är du ju inte nå så är du ju inte nå. Du kan ju inte säga si, liksom att Ja, hvis jeg hadde slurvet med noe og liksom juksa og liksom ikke vært på poseringstrening eller så hadde det vært noe annet. Men jeg har jo gjort alt jeg skal, og da kan man jo senke skuldrene liksom. Men absolutt sykt press for de alle andre, og derfor jeg egentlig også ville holde det her litt sånn sikret. Og så kjører du bare på podden. Ja, det kommer ikke heller. Men ja, tenker det må bare, nå må jeg bare som sagt, jeg gleder meg, ha det gøy. Det är dritkul liksom det vi håller på med. Ja, ja det är ju det. När bestämde du dig 100% att jag nu ska jag stille, jag gör det. Ja för en månad sedan måste det varit. En månad sedan tror jag. Ja. Mm. Och det var mest med tanke på sjukdomen för att se hur ting gick som du inte ville se si, som helt hundre. Ja, det är också att jag själv måste på något sätt se det de runt mig ser. Fordi jeg ser ikke min fysikk sånn som, altså var det ikke for Mette, Erik og Harald, så hadde ikke jeg stilt. Fordi jeg ikke fornøyd. Sant? Så det dem som har pushet på, og så har jeg I hvert fall kommet til sånn punkt på defen, hvor man begynner å se litt at, ja, ja, kanskje. Og så liksom, så det jo det også at jeg, ja, jeg kunne jo ha trent I 2 år til, sant? Uten å konkurrere, fordi man blir jo faen ikke fornøyd. Du blir aldri fornøyd. Det så idiotisk. Det sier litt hvor mindfuck du Ja, ja. Så, nei, takk til dem. Tusen takk til dem. Så det jo egentlig derfor jeg står her. For det dem som har pushet på og liksom har trua på meg. Og shit, Heidi, nå må du skjerpe deg. Nå må du gjøre det. Du ser dritbra ut, liksom. Så må jeg bare tro på deg selv. Kan ikke bare grinde på gymmet I årets vis og så. I hvert fall ikke noe med tanke på hvor bra ting har gått og den biten der. Og du... Du har ju en jävla god fysik och det vet vi från förr av oss. Du är ju jävligt god. Tack. Bara. Tack. Men vad är för nu blir det Sandefjord och det blir Norway Classic. Låt oss se nu att det går väldigt bra där. Du blir tatt ut till EM. Går du blir med på det I så fall också? Det är det som är målet mitt att bli tatt ut till EM. Det är det som är huvudmålet. Det Alltså när jag först gör det här så må jeg liksom man gör det ordentligt. Enten eller? Ja, ja. Så, og så har jeg tenkt litt, fordi det har gått relativt bra, og med helsa og alt, så hvis jeg gjør det bra på et eventuelt EM, så kanskje jeg kunne tenkt meg å kjøre høsten nå, fordi da burde jeg vise ansiktet mitt fort I utlandet igjen. Men jeg vet ikke enda, men det bare en sånn tanke jeg har, fordi det har gått veldig fint på dieten, liksom. Og det har ikke skadet helsa min og... Ja, det går over all forventning, liksom. Det ikke sånn at utmattelsen min blitt verre eller noen ting. Det veldig stabilt. Mm. Sånn utifall at det noen som ser det der intervjuet nå som ikke vet hva slags sykdom du har, om du bare kunne fortelle hva det for noe? Altså, jeg har ulike diagnoser og ulike plasser I verden, men jeg fikk I 2010 flottbitt, og ja, gikk fra å være elev som toppidrettsutøver til å sove I mange år. Jeg ble... totalt utmattet og altså typ sånn ME da som det I Norge helt, jeg sov I årevis, klarte ikke å gjøre noen ting og ja, så har jeg vært I Tyskland og USA og fått medisiner og behandling og blitt bedre og, men ja, jeg må nok leve med det mest sannsynlig, så det bare ja, ekstrem utmattelsessykdom da, som heldigvis I bedre sjakk nå mest på grunn av at du selv vet hvordan du skal takle det, tenker jeg Absolutt. Jeg har lært meg ting jeg kan gjøre og ting jeg ikke kan gjøre, og
Og at jeg har hatt mulighet til å betale for all behandling i utlandet er jo av egen lomme. Så det er jo det også, at jeg har vært så heldig at jeg kunne betale for det i utlandet, for det er svindyrt. Finns ikke den behandlingen i Norge? De tilbyr ingenting. Det er absolutt ingenting. Så det er masse ulike behandlinger i utlandet som du kan bli bedre av, men de tilbyr ikke noe her. Så, ja. Hva skal du spise nå? Eller hva skjer nå resten av kvelden? Jeg skal spise en biff og ris, drikke et tørt glass hvitvin, og så skal jeg gå og legge. Da kommer du sovne godt. Ja. Jeg skal bare legge meg tidligst mulig, ja. Sove mest mulig. Ja. Så jeg er klar. Masse lykke til, Heidi. Tusen takk.